Da må du si at han er på take 2 nå, Per. Da vil jeg bare si at fotografen eller filmen misser på den første, så vi er nå akkurat blitt relativt temperert igjen. Og man tar nå i gang med andre tag, opptag, for å bevise at vi har vært i vannet 24.12.2006. Og det på tre igjen, Morten. Ula blokka. Men vi gir nu da. Hæ? Ja, du tar den der. På tre. En, to, tre. Can't feel my legs. Åh, faen. Jeg kalt i hodet. Spillkul, spillkul, spillkul. Så galt.